Du må gjerne bare starte å filme nå, så kommer det til lenge nedover. Fordi at vi ligger så fint opp av. Det var det. Ok. Så nå har vi da stoppet den halvveis inn under henne. Ikke sant? Den går til midten av hennes blod. Du holder hodet selv. Og så gjør vi det samme. Vi ruller henne om på siden. Og hvis du og jeg fortsetter den rullebevegelsen, så er hun på maven. Det er jo det samme. Så, og da kan vi tenke at hvorfor skal man gjøre det så komplisert? Når det er et enkelt prinsipp, rull de om på det glatte og fortsett sirkelen som bevegelse. Det gjør det hele. Det kan vi prøve nå. Men vi er avhengig av det glatte.